Så nå har vi en salgsforretningsprosess der, og det er jo relativt enkelt og ganske naturlig. Det er jo ikke akkurat vanskelig å forstå at vi mottar en forespørsel og lager en ordre, plukker og pakker og leverer for betaling. Så det er veldig greit. Men likevel så er det masse detaljer her som det er viktig å få på plass for å gjennomføre dette på en god måte. Og vi skal begynne med å se på de dokumentene her da, som å gjennomføre det uten bruk av datamaskiner, for det, da får vi fokusert på en del detaljer. Da ville det jo vært naturlig å ha det sånn som det her. Salgsordrer, plukklister, og faktura, den var noen som har stjert permen min, så fakturaene skal være her. Og betalingsbekreftelsene, de kunne vi ha hatt. Ja, jeg legger den der. Betalingsbekreftelsen later vi som er der. Sånn, så det er 8 dokument, og de skal vi ha når vi gjennomfører det her da, så for oss så ikke bare jeg står og prater, så skal dere gjøre et rollespill nå da med det her, sånn som vi gjorde forrige gang. Send ut, ta hver sitt ark med det. Ta hver sitt ark, og så ta hver sitt ark. Få den her, holder vel. Kanskje er det her, skal vi se hva de tar med noen flere og sender bakover. Så nå skal vi, nå har vi 3 avdelinger, pluss en kunde, så det blir 4 til sammen da. Og da gjør vi sånn som sist da, da sier du 1, 2, og da ser dere på det arket, skriv navnet deres på der, det nummeret. Så 1, 2, ja, og så blir du 3, må du skrive navnet ditt bak 3 der, så du husker det. 3, 4, skriv navnet deres på der, og 3, 4, ja, og yes, skriv navnet bortfor der, 3, 4, ja, du blir 4, du blir med dem, skriv navnet ditt bort og slipper på 4-eren, og du blir da 1, ok, og du er 1, 4 kan jeg være da, for dere. Ok, skal vi gjøre sånn som sist også, da flytter vi oss sånn at alle selgerne går hit. Så tar vi alle selgerne der på den siden, alle lagerarbeiderne i midten, alle regnskapsførerne her fremme, eller regnskapsførerne der bak, så kan vi ta de kundene her fremme, firerne her. Hva skal vi gjøre da? Det er jo det, vi må kanskje si det. Ok, bare for... Vi skal jo lære mens vi gjør det da, og det står jo et helt kapittel om det her, men det står en sånn kort versjon da, det er om arbeidsflyten, og den kan vi lese i lag, kan vi si, for det er det vi skal gjennomføre nå. Så i boka, så i kapittelet, så begynner det alltid med en sånn kort avsnitt som beskriver arbeidsflyten, og så kommer detaljene etterpå med for hvert skjema, men det leser vi jo ikke nå i lag, vi har bare lest den her Physical Flow, så kan boka se på side 77. Vi må lese det på engelsk da. The fulfillment process often begins when a customer sends an inquiry regarding the availability of the products he intends to purchase. See receive customer inquiry in figure 4.1. Den som er her.
Så det var første steg i figur 4.1. This inquiry is received by Matt Jones in the sales department, who then creates a quotation and sends it back to the customer. Next, the customer sends a purchase order to Matt. Receive customer purchase order. We had. When Matt receives this order, he creates a sales order and forwards it to Tim in the warehouse for further processing. Tim then prepares the shipment. He gathers the right quantities of the desired products from the storage shelves, puts them in a box, seals it, and places an address label on it. He then sends this box to the customer by some means, such as a truck or airline, send shipment. Next, Shana in accounting will prepare an invoice or bill and send it to the customer. Create and send invoice. Hopefully, the customer will send a payment, perhaps in the form of a check, which is received and recorded. Receive payment. Så det var det vi sa I sted. Bare nå der. Skal jeg ta den bort. Så det skal vi gjennomføre da, og da det sånn at vi begynner med en kunde, og da må vi ha en kundeforespørsel som de fire han fyller ut da. Her var jo fire, så jeg må fylle ut denne også. Navn har dere da. Ja. Ta hver sin sånn. Dere andre ser på den som står I boka da, eller et eller annet om den kundeforespørselen, og finn hvor dere I bildet. Så ser vi her, vi kan fylle den ut I Lagnar. Skal vi se hva så... på en så det allerede fylt ut I den jeg trykte opp på, ja. Punkt. Kanskje best av det. Kanskje ta ned den her så alle ser hva jeg holder på med. Det kan jo være greit. Hva det vi skal kjøpe? Hva det vi skal ønske å kjøpe da? For nå jo vi kunder, så vi ønsker å kjøpe noe. Sant? Og da har jeg sagt her hva vi skal ønske å kjøpe. Har jeg lagt noe her da. Jullager. Så vi skal kjøpe et jullager. Veldig spennende. Hvis du interessert I skatebrett, så det faktisk ganske viktig da. Så da, hva det vi skal fylle ut på den her når vi skal ha en forespørsel om det da? Skal vi sende det ut, så må vi se, ok, vi har navnet vårt øverst og høyre allerede fylt ut. Worldwide Skateboard Distributors, det oss. Så står det, to whom it may concern, altså til den det måtte angå, for de sender gjerne den forespørselen til mange firmaer da. Så står det, my name is, og jeg skriver Bjørn, eller dere skriver deres. I'm a purchasing agent for Worldwide Skateboard Distributors, in Ann Arbor, Missouri, eller noe sånt, Michigan, vet ikke. I was looking through your catalog, and I would like to receive a quote for the following items. Og vi har bare en ting vi skal kjøpe, og det var jullager, og det, da skal vi først oppgi antall, og det 200 item. Item nummer da, produktidentifikator, GM7, og materialen, nei det var, skal vi se, item, material number, item, kanskje item med beskrivelsen da, det stod hjullager der. Og så materialnummer, produktidentifikator, GM7. Nå vi som kunder, vi har bedt om et tilbud, skal vi se, quote, should be ideal, yeah. Quote by email or fax would be ideal, thank you, så må vi kvittere nederst. Sånn, og hva gjør vi med det her tilbudet, har vi fylt ut? Send til salgsavdelingen. Til salgsavdelingen, ja, og nå var... Jeg vil gi dere gruppenavn da, men skal vi se den som var min salgsavdeling, hvem var det?
Ja, og det var en av dere som jeg var med. Nei, du var på nummer 4. Ja. Nummer 4, jeg var kunde. Du er kunde. Så jeg skal sende deg til en salgsavdeling i firmaet som tilhørte de som satt der borte da. Hvem var det ute av dere? Den siste fyren. Den siste treeren. Siste, den som da skrev, nå skal vi se, jeg skal sende det her til salesperson, den som hadde en ener som satt her borte. Og en av dere som satt her, var ikke? Som er selger da. Hæ? Kanskje meg? Var den siste kunde, jeg? Var den siste kunde, Maria? Fylte du ikke inn her? Det står en der. Men da sitter du sitter hos kunden nå, det. Det må du ikke gjøre. Du må gå bort dit. Nei, du... Ja, eller nå sitter du hos salgspersonen, mener jeg. Du er jo kunde. Da går jeg direkte i dem. Du skulle være selger, du. Skulle være selger. Du skulle skrive navnet ditt her, stemmer det? Ops. Ja, ok, greit. Neida, men det kan skje. Ansatt i feil firma. Du må gå dit, så jeg har noen å sende til. Det er kundespionasje, bedriftsspionasje. Ok, da må dere finne en eller annen selger her borte da. Nå får du den her da, hos meg. Så da har vi det sånn at... vi har laget en forespørsel, vi har sendt det til selgerne. Og nå får dere velge en hver da. Vi burde ha gitt et nummer selvfølgelig på hver gruppe da. Hvert firma. Hva smart du. Ok, hva dere skal gjøre? Dere skal lage et tilbud, ja. Så da må dere fylle ut et sånt tilbudsskjema som firma har standardisert. Og dere andre kan se på det i boki. Og så skal vi, kan vi se på det her da? Quotation. Her skal fylles ut da, tilbud. Så øverst til venstre står det jo navnet til det firmaet vi jobber i. Og da skal du ha et, vi kan begynne med eneren, det er det vi skal sende det til, så det var kunden vår. Det er allerede fylt inn. Og så på toeren så må vi skrive hvor mange dager det er gyldig for og videre. Får bare finne på noe der. Terms of payment, terms of delivery. Da må vi bruke noe sånn standarduttrykk. 30 nett er liksom standard da. Du tar inn 30 dager. Og hvor lenge skal være gyldig? Finn på noe. Terms of delivery. Leveringsbetingelser, det er i praksis veldig viktig. For det avgjør da hvem som sitter med risikoen eller tapet hvis det skjer noe underveis og så videre. Dere har jo det her skjemaet her, er det ikke det? Jo. Ja. Så nå er vi ferdig med eneren, for det var allerede fylt ut, så nå er vi her. Kan jeg bare skrive noe på ham? Ja. Hvor mange dager er det gyldig for tilbudet? Sant? For det er et pristilbud, så det er terms of payment og nett 30, skal vi skrive her da. Terms of delivery, og vi kan bruke det FOB, da, free on board, eller vi kunne skrive en leveringsbetingelse. Det er egne koder for levering da, leveringsbetingelser som er viktige, men som vi bruker det som står i boka. Så da blir vi ferdig med toeren. Og for hver sirkel her så står det jo forklart i detalj i boka. Sant? For toeren det står det totall i boka, så har de forklart hva vi mener med de her tingene. Sant? Så går vi på treeren, og her er det, ok, hva er det
kunden har bedt om et tilbud på noe, og da sjekker vi på det forespørselen som kommer inn, og så fyller vi ut bortover her da, det vi ønsker å gi i pris på det tilbudet. Da må jeg ha antall, materialnummeret, beskrivelsen av materialet eller produktet da. Så videre. Har du fylt inn da? Ja, du skal gi et tilbud nå, så du må bare fylle inn unit price, altså det hvor mye koster det for en, og hvor mye blir det totalt. Tar vi ikke noe skatter og sånt vanligvis, så du kan gjøre hva du vil da, men eksempel i bok har vel null der. Og så nederst, authorized by, så da må du signere 5. Det er viktig, og øverst på 6-eren, 5, her nede signerer du at det tilbudet, dere er salgssjef nå, så dere har lov å gi tilbud. Approved, authorized by, og så quotation number, skriver et nummer her så dere holder rede på det, hvordan ut av de her tilbudene, forhåpentligvis sender dere ut mange tilbud. Ok, og når dere er ferdig med det, så skal det sendes til riktig, og da må du sende det tilbake til kunden. Ja? Ja. Det kan du ha, men hvis du er interessert i å selge det til meg, for eksempel, så må du ikke bli for dyr. Så jeg regner med å få et godt tilbud. Wow, om det var bra det. Ok, så får kunden inn det der, og da skal kunden lage da. En. Har vi fått den? Nei, må vente litt. Innkjøpsordre, ja. Det har vi gjort før. Det var forrige øvelsen, men... Så må du fylle ut en sånn. Ja, hvis vi synes det ble for dyrt da. Nei, altså det er ikke lov. Du må akseptere. Ja, du kan bryte i virkeligheten, så ville du sikkert gjort det, men nå får du ikke lov. Nei, det var... Sånn. Det er også må vi fylle ut den, ja. Purchase order 1, purchase order number, øverst og høyre, da må vi finne på et tall, sånn at vi, for det vet vi, hadde vært i SAP, så hadde vært 5000 masse bortover da, men her kan vi renkle litt. Purchase order number kom igjen der nede på 3, skal vi se hva 2 var igjen da, fyller. Quantity. Unit type, da skrev du noen, hva som står der? Du skrev 20 da, men det er ikke riktig unit type. Ja. Stykk på norsk, eller each på engelsk da, each. Så stykk kunne vært liter, ikke sant, noe et eller annet sånt, men nå er det stykkpris da, så det er each. Og så unit price, ja, nå det er 10 og 2 dollar. Og så var det i felt 3, der må vi fylle i et purchase order number, det er den samme som vi har øverst til høyre. Hvorfor gjentar vi den, vet jeg. Purchase order date, det er jo i dag, det er 15.10. 14.
delivery date, la oss ta om en uke da, 22.10 for eksempel, kan være det fritt. Shipped via, kan du skrive ground for eksempel, eller et eller annet sånt, eller kunne skrive posten eller noe. Free on board. Free on board point. Det er leveringsbevegget, det er destination dock, kanskje det står. Skal vi se her hva de har brukt. Altså, hvor det receiving dock står det der, altså på mottakerens, varemottaket til kunden da, receiving dock. Der skal det leveres. Betalingsbetingelser, det står vel ikke der. Burde vi egentlig fylte vi det ut her, men det gjør vi ikke. Jo, terms of payment, der står det bare nett på den her da. Netto, men det burde stå 30 bak. Ok, er dere ferdige? Signert og... Hva skal vi gjøre med det her da? Dato, det var fint. Da har vi en innkjøpsordre. Hva skal vi gjøre med den? Ja. Vi bestiller her fra noen. Og det er dere tar med kopiene nå, bare just in case, så vi har en, se på dem. Da får dere inn en innkjøpsordre. Og da feirer jo dere det da, for det er en kontrakt. Så når dere er ferdige å feire, så må man fylle ut en sånn salgsordre. Så det blir en traverdag. Det er veldig tungvint da. Ja, du kan kjøpe et sånt SAP-system da. Ja, men det er jo samme informasjon som skal brukes hele tiden da. Nå går vi jo gjennom tre avdelinger, sånn at og vi speeder de opp veldig da. Vanligvis går det jo en tid mellom hver ting skjer. Så nå er vi kommet til salgsordren, så den ser jo ganske like ut det andre da, men her er det jo del ting, det står bill to, den har bare fylt ut allerede, hvem skal motta regninga, hvor skal det sendes hos kunden, det kan ofte to ulike adresser, det står allerede fylt ut, så vi går på toeren der da, ordrenummer, hvor vi finner det henne, ja, hvilken nummer er det på din? Jeg har 700. Ok, jeg har 1. Ja, hvor du ser det henne på? Nei, det er jo innkjøpsordrenummeret, customer purchase order. Order number her, det er noe annet. Det er salgsordrenummeret, det. Det er den du sitter og lager nå, for at nå lager vi et internt, så da må du finne på et eget nummer her. Det er salgsordrenummeret. Finn på et, og så kommer det kunden sitt innkjøpsordrenummer, det må stå her. Så hvis du ringer og snakker med kunden, så må du alltid oppgi det her nummeret her. Så det er det som du fikk inn. Og det er det jeg fikk inn. Ja. Og så innkjøpsordrens dato, da må man se på innkjøpsordren som kom inn, hva datoen var. Requested delivery date. Det står også på innkjøpsordren. Shipped via, leveringsbetingelsene, ja. Free on board points, og betalingsbetingelsene. Det så vi på innkjøpsordren. På treeren så fyller vi ut den samme informasjonen som kom inn på innkjøpsordren. Og da må vi se på innkjøpsordren og ikke på tilbud egentlig. Vi må se på innkjøpsordren. Det kan jo ha vært endret underveis.
dere fylt inn, eller hvordan går det? Fireren, pris og, eller det her greiene her, har dere fylt inn det? Ja, det bare, hva? Femmeren her, ja, mottatt av, da er det altså ordren, hvem som har mottatt innkjøpsordren, og det er jo du, som navnet deres. Packed by, det skal vi ikke fylle ut nå, for det er jo de som pakker det, som skal skrive inn. Sant? Ship by, det er de som sender det ut, som skal skrive inn. Men received by, den kan du skrive en dato og sånn annet. Og så invoiced by, det er den som sender ut faktura. Så en dato, så det er ikke dere. Og payment received by, det er ikke dere heller. Så det er bare den øverste, der dere skriver ut. Skriv på. Og da så ser dere da at denne her er liksom statusen på salgsordren. Så da er det salgsordren, og vi er her. Den er ferdig, hva gjør vi med den? Ja, nå er den signert av salgsjefen, og det betyr at da må resten av bedriften levere det som står på salgsordren. Og nå selger vi fra lager, da. Så nå må det lagret få vite at nå er det laget en salgsordre som skal leveres. Så de må sendes over til lagret. Og lagret skal ha to dokument. Kan begynne med plukklista. Og her må dere fylle ut en plukkliste så dere vet hvor dere skal hente det på lagret. Men hva gjør vi hvis vi hadde feil da på sum? Hvem sa det feil? Vi har feil på sum. Og det regnet sammen feil? Ja. Nei, du må ringe til dem og... Du må ordne opp. Men vi lever i dette kurset, så lever vi i en helt ideell verden. Så hvis det er feil, det skal egentlig ikke skje det. Nei, så ingen får lov å skrive feil. Okay. Så, nei, det... Da må du ringe tilbake til nye da. Ja. Altså det er jo, hvis innkjøpsordren inneholdt en feil, altså de har bestilt noe annet, var det, enn det? Nei. Vi glemte null. Åja, sånn ja. Ja, det var litt lite. Du vil... Ja. Men de som skal plukke det da, trenger en del informasjon, så det er, står nå det samme gjentatt, hvem skal ha regninger, hvem det skal sendes til, og så kommer det... toeren her, omtrent samme informasjon som det var på forrige dokument, salgsordren, og så er det viktige her da, materialnummeret, beskrivelsen, typen, hvor mye som er bestilt, hvor det ligger på lagret, hvor mye du har plukket av det, og storage location en gang til, er det hvis du plukket, vi ser på sjueren, hvorfor står det to ganger, er det hvis du plukket fra flere steder, eller er det... Hva de mente med det? Jeg har glemt. Det er vel hvis du har bestilt, og så hvor mange har du plukket, da. Så hvis du bare har fire igjen av de... Nå er du inne på det, men det var den forrige der, da. Den, hvor mye du har plukket her, da. La oss si at han har bestilt 10, da. Så har du plukket bare 5, så vil du ha skrevet det der. Men hvor det plukket, det kan være at... Og så står det i boka i hvert fall, så kommer det opp et forslag hvor det skal ligge henne, skal ligge der og der på den hylla, men det er ikke sikkert at det ligger der da, så når han henter det, og egentlig går og henter det da, først fyller han det ut, og så går han bort på lager og finner det, og det er ikke sikkert det lå på samme plass, så da fyller han ut hvor han egentlig tok det fra. Ja. Det står på side 84 et eksempel, det kan være greit å ha eksempler foran seg når han fyller ut da. Og der står det jo forklart i detalj nedenfor. Så nå er det som er prinsippet, da, dere har en plukkliste som dere fyller ut, og så når dere driver og fyller den ut, så skal dere gå og plukke da, på lagret, og pakke det ned i en eske. Skal vi se hva dere sendte til, de sendte dere alle dokumentene? Dere sendte i hvert fall den der... Den der, ja. Men her står det, ok,
Så dere hadde skrevet der packed by, så når de er ferdige å pakke, da skal de skrive under på den. Men da må vi også ha en pakkseddel. Her var plukklista, da er man ferdig med plukklista. Nesten ferdig. Hvilken nummer? Ja, her er det, her skal det stå et forslag til hvor det skal hentes henne, for du sitter gjerne og fyller ut en sånn plukkliste før det går ut på lagret da. Så fyller den ut hvor den skal ligge, fyller ut hvor mange som er bestilt og hvor det skal ligge på lagret. En eller annen lager antallet her, quantity ordered, her står det hvor mange, var det 200 jeg skal stå her, hvor finner du den på lagret jeg skal stå her. Står jo 30 storage location på side 84. Er det der? Ja. Det er jo navnet på hylla da, her 30. Ja. Så det er ikke 200 som skal stå der? Nei, 200 på order quantity ordered, og så kommer det storage location, og det er ofte, har ikke handlet på IKEA da, står det jo rekke, rad, og litt dårlig bare med 30 da. Og så, så når du har fylt ut det, så skal du egentlig ta den lappen med og så springe ut på lagret da, og da ser du hvor mange finner du av de her, og da fyller du ut det her på nytt igjen. Og i det her, når vi holder på, så finner vi alltid det vi har, som er bestilt da, så her skal det stå 200. Og hvor finner du det? Akkurat der du ønsker, på lokasjon 30. Så de fire siste kolonnene der, dem er egentlig, eller de to siste, de her to er bare en kopi av de to. Okay. Har du fått pakket det nede i eska nå, eller? 200 julelager. Jeg antar dere har fått pakket den i lista, det er det krav om da, hvis dere skal sende noe her i verden, om at det følger med en pakkseddel, for det skal toll og myndigheter alle ha. Så dere må fylle ut en pakkseddel, så dere skal stappe ned i boksen. Ja, det er noe først når dere har fylt ut pakkseddelen da, så skal du signere på den der salgsordren da. Men fyll nå ut pakkseddelen nå først, så putt den ned i eska. Packing list. Den her. På en, der skal du stå deres eget navn. På to, her kommer det masse detaljer da, her skal det stå ordredato, hvem som er kontakt hos kunden, så det er med for det ene firmaet. Kundens nummer, de fleste bedrifter har et eget nummer for hver kunde. Kundens innkjøpsordrenummer og så videre. Vi kan se på et eksempel på side 85.
Ja, gjør grundig jobb da, så det blir skikkelig gjort. Det er viktig. Ja. Det var jo levert. Det var jo hele ukes leveringstid på den jeg skrev, så. Sen kansellerer ordren akkurat i det de tiden er gått ut. Nei, det er ikke lov å kansellere, det er kontraktsbrudd. Nei, kan ringe og mase da. Da ringer du til salgskontoret, står et eksempel, så spør jeg hvordan går det. Eller jeg skal gjøre det, ja vi skal gjøre det, ja vi er jo også kunde da. Ringer til salgskontoret, og salgskontoret, ja spør hva dere spør om da, hvis jeg ringer. Ordrenummer, ja. Hva slags ordrenummer er det du sikter til? Og da må jeg rote frem det da. Ordrenummeret mitt, innkjøpsordrenummeret mitt, og gi til dem, og så må dere begynne å finne ut. Dere får innkjøpsordrenummeret. Innkjøpsordrenummeret fra kunden. Hva dere må finne da? Ja, og hva dere har gjort da, hvis det hadde gått videre? Hæ? Jo, men dere har gitt et nytt nummer, ja, og det på, men det kalles da en salgsordre. Så dere har lagd en salgsordre og sier, ja, la meg se om jeg har fått lagd en salgsordre. Det er jo deres jobb da, hvis dere ikke har gjort det, da blir det for tynt an. Men dere har antageligvis lagd en salgsordre med et nytt nummer. Og nå er det salgsordren på en måte, så hvor er salgsordren? Så hvis dere hadde funnet salgsordren nå, hvor skulle egentlig ha tatt en kopi av den før dere sendte den av gårde da? Så vil dere kaste et blikk på salgsordren. Og da vil du se her på salgsordren, hvis du kaster et blikk på den, så vil du kunne se hva som har skjedd da. For her står det received by, det er jo dere selv, så vi ser, åja, her har jeg signert. Men så står det packed by, men det står blankt, så da vil jeg da si, nei, det er ikke pakket enda. Så de som ringer, de har sagt til dem, nei, det er ikke pakket enda, de holdt på nok med det ute på lagret, eller kanskje du hadde ringt bort på lagret og spurt, hvordan går det nå med denne greia. Og så begynner de å, ja, vi jobber i år. Vi er alltid klare her. Kanskje outsource etter neste år, sier du da. Der da. Gi dem en sjanse. Packing list. Salgsrepresentanten. Det ene er de der borte da. Selger i firma. Det vi har alltid, vi finner alltid alt her. Vi har alt på lager, alltid. Skal vi se hva som stod på. Hvor er det? Custom. Ja, det er et internt nummer som skulle sikkert vært på salgsordren, antar jeg da, for det er at alle kunder får sitt eget nummer, sånn at neste gang så vet du at det er samme kunden. Skal vi se på salgsordren om det står noe kundenummer her da? Custom, salgs, stod ikke det kanskje? Bare finn på et nummer da. Det var jo litt rart at ikke det stod på den der salgsordenen.
sales order 162. Det var rart at det ikke sto ordrenummer på salgsordren, men det er noe så. Burde jo stått dem som sitter og fyller ut en salgsordre her, det får vi i SAP, da får vi et eget nummer for den. Så her oppe burde det ha stått salgsordrenummer, sånn at du holder rede på salgsordrene som er laget. Så det var jo... Det må vi skrive SO number, spørsmålstil. Ja. Har dere pakket det? Ja. Men kunden venter. Når dere er ferdige da, så må dere ta salgsordren, signere på den, sende den tilbake til de. Så vi har gjort det. Skal vi se på salgsordren? Dere må signere to plasser. Har de fått salgsordren? Fikk de den? Ja. Akkurat, og der står det nederst på den, da står det noen har pakket, så signerer dere, og noen har sendt varen. Da tar den pakksedderen og sender den til kunden. Bare ta pakksedderen, vi har jo ikke noe å sende, men vi tar pakksedderen og sender den til kunden. Og da signerer du på det også. Picked and packed. Ja, men her må du signere på salgsordren, så vi vet, her står det packed by, så signerer du at du har pakket, og hvis det er du som sendte deg, går også goods issue, så shipped by, så signerer du her, dato det, og så kopieres egentlig, så hvis du har vært på papir, så ville du ha kopiert salgsordren du hadde, men du sender nå til salgsavdelingen, og økonomiavdelingen kanskje. Send den der til økonomiavdelingen, så går det litt raskere. Ja, salgsordre, altså kunden må jo få pakklista og varene da. Så kunden får pakklista, og økonomiavdelingen får den her salgsordren. Pakkseddel, den skal til kunden. Jeg er en kunde, så jeg må få en pakkseddel. Få varene mine. Så gjør vi det kjempefort. Alle papirene er fær ut. Hvor er min pakkseddel da? Jeg får en hos deg, bra. Er det noen flere? Finns det en pakkseddel som ikke er levert? Pikk og pakk. Det er pakkseddelen, det er den som skal følge varene. Den skal til kunden her. Plukklista skal til økonomiavdelingen. Nei, ja, plukklista, den kan du bare ha. Det er mulig. Men hadde dere, var det noen her som manglet? Skal ikke vi få en pakkseddel? Vi mangler en pakkliste. Dere fikk salgsordren nå? Har dere fått salgsordren? Er det noen som har en salgsordre til overs?
Å oh, ja, det var... Nei, men det var jo for dere. Ja, men vi jo seks her, og de bare fem på deg. Når du med, så blir vi seks, og de bare fem. Å oh, ja, gikk det ikke opp? Jeg trodde det gikk akkurat opp. Hæ? Ja, det var derfor det. Men vi telte jo runden. Det var litt rart. Er det noen som har gått, kanskje? Åja, oh, gjorde det, ja. Det er kanskje noen som har gått. For det gikk jo akkurat opp når jeg var med. Så det skulle ikke vært det problemet vi har nå havnet i her. Ja, men jeg må godt krysse av for meg. Ja. Ok. Ja. Greit. Ja, gi dem den der nede i... Vi antar dere har fått en salgsordre nå, da. Og da skal dere fylle ut en faktura. For vi vil ha pengene, sant? Så nå må dere fylle ut en faktura, dere. Og sende til kunden. Ja. Da. Solais. Faktura. Dere andre kan jo tenke på det med three-way match, var det, eller handshake, vi kalte det når vi holdt på med innkjøp. Er det noe tilsvarende her? Invoice. Nå driver de nå å fylle ut en faktura der nede, da. Da skal vi sørge for å få betalt for det vi har selgt. Og de sitter og ser på, hva de ser på da? Når de fyller ut nå, fakturaen, så sitter de og ser på... De må jo ha noe hvis de skal fylle ut en faktura. Se på hva pluttlista er. Tilbud. Du har en sjanse her, du kan bare kaste pil. Du ser på... Salgsordren, ja. Da vet de i hvert fall hva de har inngått avtale om å selge. Så den er grei, salgsordren, men det er jo ikke sikkert at den er 100% rett i praksis, selv om vi alltid gjør det rett da. Så de må se på pakkesedderen også, en kopi av den. Jo, men du har jo en kopi, så du vet hva du har pakket. For ellers så vet du ikke hva du har pakket og selt, og om du har restordre, men vi har ikke. Ja, kanskje. Kanskje du kunne ha brukt boklista, ja. Det står kanskje. For der står det jo hvor mye som var i rest og så videre der også. Gjorde du ikke det? Det var sikkert lurt. Og heller selgende boklista til de som lager fakturene. Så de har nå i hvert fall salgsordren da. Og så har de boklista, eller noen som vet hvor mye som egentlig er solgt og sendt. Så sender de en faktura på det da. Men det er jo veldig ofte hvis dere tar det kurset i... revisjon eller det heter eller noe sånt hos han Eddie og de som har med regnskap er direktoren, så kommer han med masse eksempel på at fakturaen stemmer ikke med det som er enten det du har sendt eller det du har mottatt. Og akkurat, så det blir på en måte å si at denne fakturaen er et dokument, og så har du, la oss si at vi tar plukklista da, for da vet du hva som egentlig er sendt av gårde. Kunne du kanskje ta de to i lag, du må i hvert fall vite at du har sendt det da, de to, en av de, sånn at du vet hva du har sendt, og så salgsordren. Så det er på en måte en three-way match her også. Det må stemme før du sender ut fakturaen. Det er jo sjelden at du sender mer enn det som er bestilt, så jeg tror de fleste bare ser på salgsordren og så sender en faktura. Hvis det er restordre, så oppdager kunden det, og så får kunden et problem og sier at nei, vi betaler ikke det her, for vi har bare fått halvparten vi. Det går jo ikke. Og så... Det er dårlig for din egen avdeling, eller din selskap, å bare sende en regning på 4000, og så har du bare sendt 100 stykk. Ja,
ja, men du regner med å plukke og sende resten i morgen da, for at du, de kommer inn, og du vil jo helst få inn pengene. Ja. Men du burde kanskje ikke ha gjort det. Det er jeg enig med deg. Ja. Så nei, det beste er jo å oppføre seg skikkelig da, så det beste er å sende faktura på det du har solgt til dem. Men det er jo en del, ja, det varierer litt. Noen har jo rammeavtaler sånn at de sender faktura uavhengig av det som kommer varen etter hvert. Men det riktige her vil det være sikkert å fylle ut og avvike med en gang du oppdager det. Ja. Er dere klar? Bra. Da har vi fylt ut en faktura, og den skal sendes til? Yes. Da er vi nesten ferdig, og da må kunden betale. Kom opp her med den. Nå bare finn frem pengeboka. Og betaling, da bare later vi så vi betaler. Nå er vi litt på overtid med pause og alt her. Så det passer bra, men da passer det bra da med en pause nå, for at nå er jo... Da har vi gjennomført, sant? Så nå skulle dere betalt via banken da, og firmaet ville fått en betalingsbekreftelse. Så da var vi gjennom det. Bra! Ok, vi tar en pause.